Jeg hentet faktisk en pakke nå. I dag er det forresten fredag den 19. Klokka er 11.26. Jeg hentet en pakke. Jeg bestilte for noen dager siden, men husker jeg hva kjøpt? Nei, det er jeg ikke. Det er lenge siden jeg har vlogget at jeg er rutinert med det kameraet mitt nå. Det går tomt for strøm, så jeg må egentlig forte meg. Men det er ikke så mye ting, det er ting jeg trenger. Så da åpner vi det her. Det første er den Nivea sminkefjerneren, den har jeg trengt nå, og det er den beste å fjerne fannet mascara, vannfast og ikke vannfast. Så kjøpte jeg meg en sånn Powder Puff, en ny en, jeg har egentlig fått mengt med, men shit, nå orker ikke jeg vokser, så jeg har noen fra Witty Kings i hvert fall. Ok, den kjenner kvalitet ut. Nei, den kjenner kvalitet ut, så den blir gøy å teste ut, ja. Da kjøpte jeg en nytt produkt fra Cosrx, fordi jeg vil lage Cosrx sine hudpleie, og det er den nye peptid, nummer V6 peptidserien dem, så det er Skin Booster med hyaluronacid, pluss NG, pluss aminoacid. Den skal være til å lage, og den skal vi teste ut etterpå. Ja, det er liksom en typ serum, har jeg hørt. Det er den nye fukt, det står det. Smoother huden din, serum care, improved skin texture. Så den er veldig rennende, sånn serumaktig. Den er ikke fordi den først. Ja, dette er ren fukt. Det lukter ingenting, og det liker jeg veldig godt. Den skal man ta etter man vasker huden, og så skal man kanskje ta på. Men det traff veldig fort inn, og så den her gledes ut. Jeg elsker å teste en hudpleie, i hvert fall fra Cosrx. Så fikk jeg en tester fra Eredkin, en sånn... Ja, det er en shampoo. En shampoo som en tester. Den tar tester. Den trakk veldig fort inn. Og siste jeg bestilt er en gavesekken egentlig, med en favorit deo. Og det er Biotimes Deo Pearl. Fordi jeg bor ikke lenger hjemme, jeg bor et annet sted. I hvert fall mest i helgene, egentlig. Noen i utedagene også. Og da trenger jeg deo min. Den egentlig. Disse her. Disse her er mine favoritter. Det er neste jeg tar meg der jeg skal i dag. God morgen, folkens. I dag er neste dag. I dag er det fattig 30. april. Klokka er 08.55. Jeg stod opp i dag nå, eller en halvtime siden, egentlig. Gjort min hudpleie. Sånt, men en litt, da ser jeg faktisk anbefale pomade, er den fra Cosrx. Jeg hadde på meg en natta, og fy faen, leppene er så mye, og det er lenge siden jeg har vært. Så det er en dupe de faktisk til La Mer sin. Den er så god, dette er Lip Sleep, Propolis Lip Sleepy Mask. Jeg har hørt mye bra den serien, Propolis-serien, men den her, fy faen, hva den er god. Men altså, jeg sminker meg, jeg tenkte, Aline har laget en YouTube-video min på TikTok, så da blir det på TikTok. Ja, jeg fant jo å gjøre det minikortet min som står i kameran her da. Er i kameran da, og da filmer jeg to gitteren min, så jeg håper de kommer snart, eller har kommet. Jeg tror det er mest som slag har kommet, men jeg tenkte kanskje snart så skal jeg filme til den. Det er lenge siden jeg filmer en gitteren min faktisk til kamera, så snart så får jeg sminke meg. Dette trynet her. Skitt se dette trynet her, jeg. Hei, hei, folkens. Og velkommen til ny vlogg. Og jeg er tilbake med en ny vlogg. Det er lenge siden. Jeg skal lage en video derpå. Jeg forklarer hvorfor jeg var borte. Eller hvordan det... Hva som skjedde i livet mitt, liksom. Hva som skjer, eller sånt. Men akkurat nå så tenkte jeg å poste en vlogg. I dag er det da lørdag, den 22. tror jeg, hvis jeg ikke tar helt feil. Men jeg forbereder meg, jeg har jo så vasket håret mitt og sånt. Og så har jeg vært på butikken, fordi jeg står på midsommerfest, grillfest, jobbfest, ja. Men vær akkurat i dag, det er ikke det beste, det er regn, og så regner hele dagen, så det er jo sånn. Det er jo typisk det, men en ting som har forandret meg siden det, fordi siste gang jeg postet en video var 3 måneder siden, tror jeg. 2-3 måneder siden. Men det var på en måte en vlogmas, men sånn ordentlig skikkelig vlog. Ikke
vlogge meg selv, det må være siden november. Det er et halvt år siden. Altså, tiden har gått så fort, men det som har skjedd med meg er at jeg har bitt meg vipper. Nå er det liksom over måneden siden jeg har tatt det. Det er liksom klassiske vipper, egentlig. Nå har jeg her. Jeg må bare grede meg litt. Jeg mister litt vipper her og der, men det er klassiske vipper. Men aller første gang jeg tok vipper, så var det ikke så bra. Jeg ble ikke fornøyd med modellen jeg hadde. Så jeg tok det på Demi Lærsel på SM, og da sa han at hun får en sånn tilleggstime, sånn at hun forandrer på vipper og en annen modell, som er liksom gratis da. Og så da hadde jeg mega volevipper, og det var så ikke bra. Jeg kan legge et bilde til deg, men det så ikke bra ut, synes jeg. Så nå synes jeg er veldig fornøyd. Jeg tenkte etter sommeren, og så jeg tar vipper igjen, da setter jeg et annet sted. Og så har jeg begynt med negler. Jeg begynte med negler sånn skikkelig i år. Det tok første negler i januar og sånt. Jeg har en venninne som driver med det, så jeg visste at hun var flink og sånt. Så det... Jeg har mistet to negler på hvert ene stress. Rasingen i hvert fall, og det andre vasket jeg på jobben min, og ja. Så har jeg tre negler her, og hele hånden der. Men hvor fine de er da. Det er liksom blomster. Jeg kan legge også et bilde, et 17. mai negler mine. De var også veldig fine, sånn hvit french og sånn. En gang så hadde jeg blå negler, veldig sånn fin blå farge. Og en gang så hadde jeg rosa french. Så jeg har hatt litt forskjellige negler, det har jeg. Og jeg har gått til Swing Nails. Jeg er dritfornøyd med henne, sånn. På det sterkeste, liksom. Ja. Og sånt. Og jeg, folkens, har bestilt frisørtime. Jeg skal stripe håret mitt. Jeg har veldig lyst hår, det er ikke det når jeg ser det på kamera. Men jeg har lyst til å få litt sånn... Jeg har litt en veldig ettervekst, vil jeg si. Naturlig hår for gymmen er jo egentlig som er under her. Men jeg har lyst til å bli blandet. Jeg liker å bli mer blandere på sommeren og på høst og sånn. Så det blir liksom litt sommer brunere, da. Men så det skal fikse, jeg har jo fått ganske langt hår, og jeg er veldig fornøyd med lengden min egentlig. Så det skal jeg bare klippe av tuppene. Men den pause har jeg hatt i et halvt år, så det var en uplant pause. Men som trengtes, jeg postet litt på TikTok her og der, men jeg har ikke vært så aktiv liksom. Så nå kommer sommeren også å være mer aktiv, og det glemmer jeg veldig mye til. Men jeg sitter her for å vise at jeg skal teste en Red Bull. Jeg har en favoritt Red Bull som jeg var på fest i vinter. Jeg skal vise dere den. Jeg har kjøpt en ny Red Bull liksom. Jeg synes at lyset her i stua er best. Jeg skal kanskje få besøk av noen venninner der, så jeg egentlig burde fort meg. Men den Red Bullen her, den gleder meg til, er Vessi Blue Edition. Jeg er ikke så glad i den ordinale Red Bull. Jeg blir faktisk kvalm av Red Bull, for jeg drukker litt for mye vodka og Red Bull. Typen av løvet ser ikke det verste, det er det øyet der, men det er sånn jeg vil. Så da skal vi teste den ut. Dette er sånn jumber smak. Jeg vet ikke hva det skal si. Det beste er å åpne en ny Red Bull, faktisk. Den var god. Det smaker sånn skotsbær. Det er min favoritt. Null kødd. Den oransje. Den aprikosjordbær. Fy faen, den er så god. Og den her. Jeg har vært en egentlig monsterjente. Men nå er jeg blitt en Red Bull-jente. Og så skal jeg spise hvite, og så skal jeg sminke meg snart. Let's go, og så snakker vi kanskje senere. Hei her, folkens. I dag så er det 12.37, jeg har ryddet og vasket, egentlig ryddet støvsug og sånt. Nå er klokka 12.37, så har jeg vist dere å høre vaske. Og så skjønner jeg at den er på, og jeg tenkte å vise min hudpleierutine. Nå har jeg vært i de siste ukene, egentlig liksom, hatt en utbrudd. Og det er på Runas terrasse. Det skjer så mye om dagen. Og da blir jeg liksom, det er litt sånn stress da. Jeg har liksom gode hudpleierprodukter, så hvis jeg nå bruker det i en måned og sånn, eller faktisk bare en uke, så går dette her. Det har roet seg mer nå, for to dager så var det skikkelig svære akne-kurenheter. Men nå har de roet seg ned, de er ikke så svære, de er ikke så voldsomme, og jeg får dekka med sminke og sånt, og hele greiene. Jeg har slet med uren hud, akne og sånt, men jeg har liksom...
ikke gått på noen kur eller noe sånt. Jeg ville liksom prøvd først og liksom med hudpleie. Og det som har hjulpet meg er Korans hudpleie veldig, veldig godt. Og en Mikaela og hennes brand, eller butikk da, Sincere. Det er Sincere. Det er et, der de fleste hudpleieprodukter kjøper er derfra. Så dette er jo nettsiden. Det har liksom, de har en, de anbef- det er liksom en som står hudtyper, og hvis du trykker på hudtyper, så får du om du har testet din egen hudtype. Test din hudtype. Ja, om du heter kombinert hud, normal hud eller tørr hud, og jeg har kombinert hud. Så da står det, når du trykker på kombinert hud, står det liksom forskjellige produkter, de produktene som, om, som er for kombinert hud da. Så her er det alle bestsellerene, så jeg, noen ganger så går jeg der, og det, her er det produkter som du anbefaler kombinert hudtype som er bestsellere. Men hvis jeg skal ha en spesiell, for eksempel oljerens, som jeg vil teste inn som er for kommet hud, så gjør jeg det, så går jeg på oljerens, og så går jeg hva det er. Så det oljerens, som en oljerens jeg bruker de siste tidligere nå, er den her, B-Plane sin Bambi Cleansing Oil. Den er så god, jeg har merket så godt på huden min, men hvis du, den kommer her, den her B-Plane Bambi, den Moonbean-serien deres, liksom. Den heter pH Balance Cleansing Foam. Og den her har jeg hatt nå i 2 måneder. Og den er så drøy i bruk. Og den kommer så også. Dette er min favorittkombo av det. Og den er så drøy. Og det er liksom, dere ser den. Det føles på huden som vann. Så det er som det er brukt nå, da. Og så har jeg litt forskjellig, sånn. Så Sincere er det meste kjøper produktet derfra. Så det er det jeg bruker til å dobbelrensing driver med. Det her driver liksom på kvelden, men jeg gjør ikke å ta sminka min også, så det måtte jeg gjøre i dag. Men flest på gangen så bruker jeg bare den her. Og etter det så bruker jeg et favorittprodukt. Jeg bruker siden januar faktisk. Dette er min andre pakning nå. Det er Dr. Chirako sin Kombucha Tea Essence. En sens. Så jeg bruker på som en toner. Den tar jeg på håndflaten og klapper det inn i huden, ikke på bomullsmerket. Det har jeg merket veldig godt på huden, og den gir så mye fukt at... Og etter det så har jeg, ja, et over et år så har jeg brukt dette her. Dette er min sikkert 4. pakke nå. Den er så bra. Dette er Cosrx sin Snail Music Power Essence. Det er på en måte typ et serum-type da. Så jeg har kjøpt den til, fordi så lite igjen, og... Det der var liksom i 4 måneder vi har fått det siden. Selv om det er drøy bruk, og det er sånn. Jeg merker skilt på mine arr, og det beroler huden min og sånt. Og et nytt produkt fra Cosrx som jeg kjøpte for 2 måneder siden, som jeg elsker og huden min elsker. Det er Cosrx sin Skin Booster. Det er V6 Peptide Skin Booster. Det er på en serum. Men dette er som en topper for en hudpleieprodukt, som kanskje, jeg vil si at den topper for hudpleie. Til at de produktene jeg bruker da funker bedre. Så dette er et serum, bruker 2-3 pump av den, og drikker og gir massevis av fukt. Så det her er en lifesaver. Den, disse her er perfekt kombo. Og egentlig dette her, disse, den kombo her er helt gull. Så det anbefaler. Men nå, så bruker jeg vitamin C-serum fra Cosrx, men det er i kjøleskapet. Og egentlig bestiller meg en ny igjen. Men til fotestrøm som jeg har vært veldig glad i det siste måneden, det er Kiehl's sin Ultra Facial Cream. Fy faen, den gir så mye fukt. Og den er liksom helt vanvittig god. Jeg vil faktisk anbefale Kiehl's sine produkter. De gir så mye fuktighet. Så for min hud akkurat nå, egentlig året rundt, er fukt. Hvis jeg ikke bruker noe fukt i huden, så ser sminka mi ut i jorda en gang. Ja, jeg tok litt som ikke full hudprøvelsen. Jeg må ha den huden fullt av, liksom. Sminka så tørr ut, og... Og til solkrem jeg har vært veldig glad i, er at Sincere har liksom tatt inn en merke, en veldig bra Korans merke, og det er Torin. Nå så bruker jeg bare testet den solkremen, så det er Dive In Moisture Sun Cream, solfaktor 50. Jeg har egentlig noen ganger siden. Det ser så veldig sånn her ut. Det som jeg synes er litt gøy med den solkremen her, at den er litt sånn blå-ish. Turkis liksom. Sånn da.
på huden så blir det ikke blå, det blir litt hvit. Og den er liksom lett. Det jeg merket at huden min liker bare lette solkrem, og det er det den gjør. Det var litt bra å teste B-Plane, jeg liker den solkremen der også. Så den her er litt drøm. Se på den gløden da. Og disse produktene har jeg brukt siden januar. Og jeg vet, skjønner, når det var en periode sånn, klemte litt i øynene til hudpleier, kanskje ikke orka det. Vet du hva? Da skal vi det ikke videre, når jeg på å si. Eller når jeg bruker det på det, så roer hudet min, så er det sminkelegget som er veldig fint på. Og den sminka på meg, fy faen, den var så fin. Så, og den var sånn. Jeg har jo på meg begynt å spare litt tid med å toppe mascara og sånne ting da. Så er det solkrem, så er det øyekrem, og det, den har jeg brukt her i et halvt år. Det er Beauty of Johnson sin Irvine Eye Cream Retinol. Jeg har testet en del øyekremmer i midtidsårene mine, hyppeøyårene mine. Det er den beste faktisk. Øyekremmen. Jeg ser mer våken ut, det er i meg fuktig. Gjort at det er ikke så mørking under øynene. Så mange på bryna, nå så tenkte jeg å bruke X-Lash sin eyelash serum. Jeg gjør ikke noe på vippene mine, fordi jeg er på Estation, vipper, men før brukte jeg det på vippe, jeg kjedde vippene, så veldig bra. Det så liksom jeg hadde på falske vipper. De åkte så enormt mye, så jeg vil faktisk omføre X-Lash. Og da jeg tok på mascara, så det hvertfall jeg hadde på falske vipper, liksom. Så det var liksom de hyggelige produktene jeg bruker egentlig til daglig. Så det var litt en opplevd hudpleierutine, så siden det er lenge siden jeg har vist det da. Så nå så skal jeg snakke litt mer om en tid som jeg har lyst til å si. Hvis ting som jeg har veldig lenge å si egentlig. Ja, fordi da sitter vi her igjen som vi gjorde i går. Klokka snart ett med, så skal jeg sminke meg også. Står jeg på en grillkveld på motkveld, ja, dere skjønner. Jeg vil si denne vloggen her egentlig, fordi jeg er egentlig single, sånn, egentlig. Men så er det sånn at jeg har drevet og datet en fyr nå vel i tre måneder, og jeg datet en fyr. Og det er det jeg skal til han i hans familie, og ja, du skjønner. Det er sammen, men jeg må få date en fyr da. Så dere vet det, så det blir ikke spekulasjoner og jeg velger, og mange lurer på om jeg kommer til å dele det forholdet der på sosiale medier og sånt. Og det vet jeg ikke før jeg går inn i det. Men ja, jeg burde mange ganger legge bilder av han og ja, du skjønner liksom. Men jeg gjør ikke det enda før jeg blir så offisielt, egentlig. Egentlig. Det var egentlig det. Jeg må egentlig skifte, jeg burde skifte, for jeg liker ikke å få samme klær dagen etter hvert på fest, egentlig. Så tar jeg opp, ja, jeg skal vaske klær nå, og vaske egentlig opp en vaskemaskin, men jeg må rydde egentlig med kjøkkenet, for det ser ikke ut. Ikke tenk på hvordan huden min ser ut nå. Ja, jeg er solbrent, sånn skikkelig, så jeg har også en aha-syre på huden, som jeg har selvfølgelig tatt av. Sånn er det jeg liksom renser skikkelig huden min, og det er å ta på sånn aha-bh-syre, som jeg kjøpte på Rossmann i fjor. Det begynner å bli tom, så jeg synes det er veldig, veldig god. Jeg har hørt at Cosrx har gitt ut i. Den vil jeg egentlig teste, men den vil jeg bruke den opp. Jeg visste ikke at UV-en i dag skulle være så sterk, så jeg droppet jo solkrem. Solblent her, så ble det at ja, jeg blir brun et sted, men under øynene. Så jeg ser på concealer her, nøyene og veldig mye rush. Men nå tar jeg på beroligende maske fra Lumene. Jeg kan vise den i morgen. I dag er forresten datum 24. juni. Klokka er 22.31, og jeg skal begynne å ikke vaske rommet, men rydde det litt for å få det litt sånn. Fordi hver natt så er det noen mye ting i sengen, og det er jeg egentlig litt lei av egentlig. Nå rydder jeg, og så skal jeg ta på pappeske. La meg være. Jeg har ikke så mye vipper igjen, og det har jeg ikke. Og så bare er det en ny dag, nye muligheter på jobb. Hei, hei folkens. Da er det forresten tirsdag. Skulle starte egentlig en ny video, og det var at jeg pusset opp rommet mitt, men det tror jeg begynner i morgen. Så morgen skal jeg begynne deep cleanse alt i de neste dagene. Så jeg starter på en ny video. Folkens, jeg er sånn skikkelig
skikkelig i feriemodus egentlig. Og jeg skal jobbe nå til fredag, og så på mandag. Det er liksom 4 dager jeg skal jobbe igjen, og så har jeg ferie. Og det gledes. Jeg får jo ferie. Siste dagen på jobb er ferie, det er på mandag. På dyre så får jeg egentlig ferie. Fordi, folkens, ja, jeg gleder meg å få ferie. Og de på tirsdag, fordi jeg reiser ikke før på lørdag, så jeg har jo egentlig fri i dagene liksom, tirsdag, onsdag og torsdag og fredag, 4 dager. Så har jeg tid til å ordne her hjemme, tid til å rydde og sånn. Og egentlig slappe av for en 24 timers roadtrip. Jeg liker jo kjøre bil, det har jeg, men det 24 timers reise, den er liksom mye. Det kan bli litt så mye nå, vil jeg ikke se å jobbe med. Noen så er det kamera her, liksom. Så jeg skal jo begynne å pakke, og jeg tenkte bare, tenkte Rolius, nå er det lurt å pakke, eller begynne med pakkingen, og da tenkte jeg egentlig på tirsdag, begynner jeg ikke med pakkingen. Jeg bruker bare 4 dager på å pakke, liksom. Og klær og hele pakket der. Jeg vil egentlig starte med å male rommet mitt på søndag. Så alt av vegger og alt på rommet står ned før søndag. Så det blir en hardt helg. Men jeg tenker egentlig at det skjer egentlig ikke mye i kveld. Jeg tror vi snakkes i morgen. Nå skal jeg se på Funky Fam på ferie. For det er ny serie faktisk. Første sesong. Det var for 2 episoder. En episode var jo i 21 minutter. Så det skal vi se på. Natt da, og så snakket vi i morgen. Hei, nå har jeg regert vloggen. Ja, jeg har ikke på meg viper lenger, så det er litt sånn uvant å se meg uten viper. Dere så liksom i videoen jeg har på meg viper og sånt. Den som ikke har akkurat fresh og i hvert fall jobb og ja, dere skjønner. Det er litt sånn glad ut. Men i dag så er det i hvert fall torsdag 27. på april, men klokka 18.57. Jeg har jo reagert denne vloggen her, og jeg tror jeg har en del innhold i denne vloggen her som har gått ut, og jeg vil ikke få ut denne vloggen her for så fort som mulig i løpet av helga, så jeg har ikke klippet noe frem til noen grovklipping. Det er det verste jeg vet om. Det å legge på tekst, musikk og sånn, bakmusikk og sånt, det er mye gøyere. Så jeg hadde satt veldig stor pris på om du hadde kommentert under hva du ville se i de neste vloggene fremover. Det er sånn I'm back-vlogg, liksom. Men neste vlogg blir med en sånn sommerferie-vlogg. Står laget, så den begynner jeg ikke før i helga, og så går det ut noen dager, da. Så den poster med sannsynlig kanskje, jeg vet ikke om den postes, men jeg vil jo poste en video før jeg reiste til Polen, sånn egentlig. Men da blir det sikkert sånn der, hva skal jeg si, da blir det mer sannsynlig at jeg snakker om hvordan, hva som har skjedd i livet mitt, for jeg er veldig glad i å være åpen med dere på kamera og sånt, og jeg har jo savnet å vlogge på YouTube, det har jeg merket, men YouTube er ikke det samme som 2-3 år siden, liksom, men jeg vlogger på YouTube for litt for minne av det, for å snakke til kamera, for å få litt av mine følelser, det skjønner jeg veldig glad i å bare vlogge og dele livet mitt på sosiale medier, på TikTok og på Instagram og YouTube selvfølgelig. Og hvis dere vil ha en sånn sminkeklipp, så si fra. Jeg skal sikkert lage en sånn. Jeg har 2 gitarer mine som skal poste i løpet av sommeren, som jeg har filmet igjen. Men jeg vet ikke hva når den første gitaren kommer, liksom. Men som sagt, jeg har lyst til at Life Update-videoen kommer før jeg reiser til Polen, så det kommer sannsynlig til uka. Og så hadde jeg sånn veldig stor pris på dere å komme og kommentere hva dere vil se de neste vloggene i mine Polen-vlogs også. Jeg har en idé hva jeg skal vlogge, men liksom, hvis dere hva vil se i mine vlogger. Følg meg på Instagram faktisk. Det hadde jeg satt veldig stor pris på Instagram sagt, og YouTube, og TikTok faktisk. Men som sagt, hvis jeg hadde følg meg på de kanalene, så hadde det hjulpet meg så mye, for jeg får sykt mye motivasjon når jeg får nye følgere, og dere kommenterer for så vidt, så da snakkes vi med en sånn sikkert en ny video til uka, og så håper dere likte videoen, og husk å ta 2 tommel opp, abonner på kanalen min, og kommenter en Oslo-kommentar. Glad i dere!